Hei, sånn og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Disney her I dag. Jeg tenkte at vi kunne fullføre den daten her på en litt god måte. Fordi det stedet de på nå, det jo det perfekte stedet å fri til, synes dere ikke det? Så det tenker jeg at vi gjør nå før vi drar hjem igjen. For det ikke så mye til å dra hjem igjen, sove litt, spise litt, og så dra ut igjen. Så det vi gjør her nå at vi frir. Det vi nå gjør at vi går inn på romantikk og fri. Jeg så spent. Them for hobby. Åh, det gift, folkens! Nei, gift det ikke, det forlovet, men jeg close enough. Det bare ett ledd igjen. Men, vi har fått royalty report, og så har jeg tatt en hel høvnbilder, og så har det blitt lovet. Så da tenker jeg at vi kan... Ja, hva skal vi gjøre? Romantikk. Kyss. System. Shema Corbett. Nå har jeg glemt å sette på den. Fizikwabe. Gosh. To know that. Men da tar vi å reise hjem nå. Det ikke mye så værre lenger. Vi begynner å bli trøtte klokka 10:30. De har fortsatt ikke sovet, så ja. Jeg tror vi bare reiser hjem nå. Kan jeg få lov til å være med? Don't leave me! De forlot meg! Altså, seriøst? Jeg vet ikke hva som skjedde der. Det var en bug. Du kan gå og ta deg en lur der. Og du I dusjen. Og så må du på do etterpå. Og så kan du også gå og ta deg en lur etterpå. Kan du gå og ta deg en dusj? Ikke en dampende dusj. Du trenger ikke det. Men du kan ta en tankefull dusj. Og så kan vi ta en graviditetstest. For hun hadde jo ordnings med Jon I fyrtårnet I daten. Så kan vi se hvordan det går. Vi burde kanskje prøve å få en sånn bachelor-lag her også. Åh, vi skal ha barn! Woho! Nå var det veldig mye som skjedde I løpet av veldig kort tid her. Så morsomt. Men da kan... du kan få ta deg en liten lur til, og det samme kan du gjøre. Klapp igjen. Sånn, og så tar vi også arrangerer et bachelor-lag for Jon her. Burde kanskje tatt Askepott først. Sabini Jabbit. Turpsist. Hjemmefest kanskje bare. Ja, vi bare tar den. Tar vi da Jon som verten. Og så trenger vi da gutta her. Martin, Odd, Dominic, Fredrik, Brent, Jeffrey. Tore, jeg litt usikker på om jeg skulle ha vampyrer her. Nei, jeg vil ikke ha det. Sånn, og så skal vi ha det... Vi kan ha det ute på byen, egentlig. Ok, jeg kan ikke... Ja, selvfølgelig, jeg tok jo hjemmefest. Kanskje vi skal ta dansefest I stedet for? Ja, det gjør vi. Vi tar en dansefest ute på byen. Men da forsvant store deler av lista mi, så da det greit. Da tar vi en hjemmefest da, det helt I orden. Da alle gutta valgt her, det flott. Sånn, og så skal vi på Disney-kåken. Skal vi være sosial med gjestene våre? Vi har ikke noen musikkanlegg, tror jeg da, men... Vi flørte 5 ganger, den går kjempegreit, for da kan vi bare ta det med henne. Kan vi da ta flørt? Og
Og så kan vi ta klappskinn. Vi har to. Vi skal ta fem. Erklær evig kjærlighet. Flørt en gang til. Da er vi oppe på fire, skal vi være. Og visk på hørene. Da skal vi ha fem. Der er den ferdig. Skal vi få to simmer til å kysse? Hva skjer? Klin i skapet. Upsaloy. Ja. Klin i skapet. Da var det fort. Hørte du at du hadde forlovet deg? Gratulerer, jeg er så glad på deres vegne. Du og Jon passer supert sammen. Du passer bedre om de to sammen. Men vi skal få de to kysse hverandre tre ganger. Kyss en. Ok. Hva skjer her nå? Fredrik bare gikk inn i skapet. Ok. Infa. Weird. Herregud. Nibor? Ja, boy. Kan vi kjøse rundt to ganger til? Oh, nei. Yakula Brugi. Play Yun Zaruga. It's up. Og kyss på kinnet. Jeg tror den skal gå i orden. Og så må vi få laget noe mat. To av fire, så de har tydeligvis forsynt seg litt selv. Det er bare helt uten. Kan du fortsette med det? Og så må vi begynne å være litt sosiale med gjestene våre. Så Askepott, du kan... Det er bare lame til slørelag, altså. Ja, greit, jeg skjønte noe, Daniel. Takk for oppmøtet. Spør om dagen, vi skal ikke ta en kjekkereplikk som jeg var på vei til å ta der. Del de store nyhetene. Jeg tror jeg gjorde det, men... Nabakuza? Det er en gang til. Kan du... Du kunne ha servert meg, for noe greit. Den er ferdig. Litt som kake. Åh, det er så mye som skal gjøres. Kan ikke du ta og lage deg en kake her? Lag mat. Og sjokoladekake. Så kan Jon få lov til å snakke med gjestene sine. Diskuter nye spill. Takk for oppmøtet. Bli kjent med. Herregud, vi er så utrolig treige. Siwa. Kaba. Kaba chabe. Gown in. Kaba chabe. 22 minutter, det jeg tror ikke jeg kommer til å klare når jeg skal se ut og prioritere på den her. Dunder Wallbeck. Fortell ekkel vits. Ektefull kompliment. Godt å få til hovedgreia, så... kom igjen, 5 minutter! Kan du... Betelbors? Harnokwap dufa? Upa! Samba! De er så nærme! Kom igjen nå. Kom igjen. Den er ferdig. Bli kjent med. Bare kom om fort, bare kjøkk på. Diskutere smaker.
Come on! Kom igjen nå. Vi har fått tid på overtid her. Yes! Da får bronse. Det er bedre enn ingenting. Denne her kommer. Ja, jeg hadde ikke klart den uansett. Kom til nummer 2 i karisma. Nå kan Jon gjøre daglysløp for andre simmer. Vi fikk faktisk en sølvfest, så det var ikke så veldig verst. Og klokka er nå 1 på natta, så det er på tide å gå og legge seg. Er den her fordervet nå? Det er den, vet du. Så går du da og legger deg, og så kan du sove. Ok, det her er uanstendig, Jon. Der ja, flink. Skulle ønske jeg kunne gått og bært så mye skitten oppvask samtidig. Det klarer jeg ikke, for å si det sånn. Kan du lage deg litt frokost? Kan du lage fruktsalat? Da fikk vi royalty report på 1304 millioner, så det er ganske bra å selge bøker. Jeg tror kanskje at du skal skrive litt mer. Skal du skrive sjangbok, sakprosa? Det er lenge siden vi har skrivet noe som helst nå. Ikke at vi lider noe nød med penger, men plutselig så sier pengestrømmen stopp. Ja, jeg gidder ikke å prøve å finne på en morsom titel nå. Kan du gå og se på TV samtidig som du spiser? Ja, den var farlig. Den er grei. Hvem er det som driver og maler her? Jeg tror kanskje det er Askepott. Ingen? Jeg får ikke trykket på. Jeg får ikke kastet den en gang. Ja, hva dager skjer med det spillet her? Klart, Jon, det kan vi få til. Bli kjent med Askepott kan vi få til. Kan vi fjerne den, for det var et date med oss i går. Kyss Askepott, det kan vi baffa få til. Kan vi gå med det første her først da, når jeg blir kjent med? Hvor var det han var da det var dårlig klima? I don't know. Men jeg skjønner ikke det her. Hvorfor får jeg ikke... It's weird. Kan du rengjøre den? Og så må du få i deg noe mat, og så må du få deg noe morro. Her sa noen, vi vil gjerne at du vil bli med i Party House. Hva sier du? Jeg er faktisk litt usikker på den, fordi på en måte så skal det sånn bli en familiefar, så det er kanskje litt greit å legge det fra seg, men vi må jo ikke være med på alle samlinger, så ja, det har vært kul. Jep, jeg kommer! Så kan Askepott være hjemme og ha det miserabelt for seg selv. Hun er gravid, så hun skal ikke ut på byen uansett. Gratulerer! Jon ble tatt opp som medlem i Party House! Kult! Det er jo med den her kjente gjengen fra Vindenbølg. Så da kan vi gå hit og gruppedans. 1, 2, dra på! First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this. Unbelievably painful. Men da tror jeg at jeg vil takke for meg her nå i dag, og så takker jeg for at du skal få noen episode med meg, og så håper jeg at du har en riktig fin dag videre. Ha det bra! Florida? Det går jo!